Hei, hei, Jorunn her, og velkommen til kanalen min. Ja, nå er vi kommet til dag 12. Og dag 12 så har jeg slitt noe så veldig. Fordi at prestasjon. Jeg bruker alltid å si det at hvis prestasjon er inne i bildet, så klarer du ikke å slippe deg løs, og det er helt sant. For jeg tenkte at jeg skulle på en måte, i og med at jeg trøblet litt i går, så tenkte jeg at i dag så skal jeg i hvert fall safe litt. Jeg skal gjøre noe som jeg kan, og så viser det at nei, det kunne du ikke. Hvertfall ikke etter sånn som mine øyne synes det ble bekke nå. Så skulle jeg bare prøve på noe, og så bare, nei, du vet i dagene. Og når jeg holder på da, så er det liksom sånn at jeg tenker at, å herregud, hvem forskende du tror du er? Og så blir jeg litt irritert på meg selv for at jeg slepte de der tankene. Men uansett da, jeg skal snu kamera, så får dere se. For noe ble det. Kos dere. I dag så begynner jeg med å bruke ruller. Og starter med den turkise. Så går jeg inn med litt grann gult. Og jeg slet litt med liksom å få inn i midten der. Og så gikk jeg inn med grønt. Og jeg ser liksom på det her og tenker, nei, det var ikke det jeg ønsket. Jeg tenkte jeg skulle gå inn med rosa. Jeg har fått meg en ny farge. Det må vi teste. Ja. Nei. Det ble bare verre og verre, og jeg prøvde liksom å tenke at, ok, gjør det beste ut av det. Kjør på. Gå med litt mer turkist. Turkist er alltid fint. Og så ser jeg på den siden her, så tenker jeg bare, nei. Tenkte jeg, ja, men vet du hva? Jeg orker ikke med fingrene, men jeg tenker hvis jeg bruker spatelen mitt, og så bare påfører litt maling. Så tenkte jeg, det er jo egentlig litt kult da. Kanskje jeg bare skal gå inn med litt stempling og sånt. Nei, men vet du hva? Vi tar litt mer. Det var litt kult. Da tar vi enda litt mer. Og så ser vi hva det blir da. Og i stedet for å vente på at det svarte tørker, så bare tenker jeg, vi går inn med litt mer farge. Det blir råkult. Nei, det gjør ikke det. Og så blir det sånn, nå fikk du litt for lite, denne malingen er litt tynn, og det har jo egentlig ikke noe å si. Så tenkte jeg, men hvis vi bare dreier litt ut, og så Stopp i tide, det er av og til ikke noe jeg kan. Og så blir det bare en smørje deluxe. Og det blir bare sånn at, Jorunn, skal du egentlig bare ta... Det er egentlig sånn at jeg vurderte her om jeg bare skulle bruke opp de restene som jeg hadde der, og så gå over med svart gesso. Men så tenkte jeg, vi tar på litt her. Så ser vi hvordan det blir. Og jeg var bare sånn, nå var jeg skikkelig frustrert. Det var sånn, herregud. Jeg lot det tørk, gikk opp og spiste middag, så gikk jeg ned igjen. Og så tok jeg på heavy gesso. Det fine med Finne Bear sin heavy gesso, det er at når du har åpnet den et par ganger, så blir den bare mer og mer tjukk, så det er null stress. Men så hadde jeg jo det arket med elementer som jeg hadde begynt på, eller som kan bli elementer. Så tenkte jeg, skal vi se om vi kan få til noe med det her da. Så da gikk jeg da inn da med litt forskjellige sirkler i forskjellige størrelser og tok og stemplet på noen for å få et litt mønster i det. Og så tenkte jeg at ok, vi ser hva det her blir. Og i og med at i dag bare var tull av oss og snakket litt stygt til meg selv og sånt, så tenkte jeg, vet du hva, nå skal du pile meg og ta et bilde til deg selv, og så skal du faktisk fremsnakke deg selv. Og så, men det er så rart. Hvorfor tror vi mer på han her som forteller oss at vi ikke kan noe, og at vi ikke er noe særlig? I stedet for når vi faktisk fremsnakker oss selv. Det synes jeg er et lite mysterium. Så da, the struggle is a part of the story. Og så er det, you are unique. Og da er jeg egentlig siden vi er ferdig. Jeg er litt glad for at jeg ble sånn fort og gale siden da. Eller fort og gale ble det vel egentlig ikke fordi at jeg strevet med han. Jeg satt og så på han lenge. Men selve arbeidet tok ikke så veldig lang tid da.
Så, men sånn det når man sitter i denne gjøringa, i stedet for å være, bare er. Men det god lærdom da. Så går jeg inn med den fineliner, bare koser meg. Og så dagtal. Og så tar jeg og skribler litt. Litt svart og litt hvitt. Og en kant rundt. Og når man på en måte har på masse elementer oppå, så blir det ikke så verst, egentlig. Og så litt rundt. Svart rundt det hvite. Og det liksom det. Det at vi har det litt, sliter litt. Det jo det som gjør sånn at vi setter så pris på de dagene vi ikke gjør det. For hvis alt hadde bare vært en fest, så hvor kjekt hadde vi syntes den festen var da. Så da jeg kommet til mål, da ønsker jeg deg en nydelig dag. Ikke gjør sånn som jeg gjør. Så takker jeg for følge, så ses vi i morgen. Men nå er det rett før at vi nærmer slutten altså. Ha det!